Hei, og velkommen til RTV og julestua. Et nytt program som vi skal ha nå før jul. Stressa ned litt, slappa litt, og kos dere foran skjermen. Finn fram gløggen eller kaffen eller hva du måtte ha lyst på. I dette programmet, som skal vare fram til vel 9:30, så skal vi se litt på dette med brannsikkerhet. Vi skal se litt på hvor vi handler og hvordan vi handler. Vi skal snakke litt med folk på Skipa Vosse og andre hyggelige ting. Vi har også med oss gjester i studio, vi får litt musikk, og som sagt så skal vi snakke litt om brannsikkerhet. Og for å få dette i år så har vi altså da fått med oss en kar som heter Rune Berntsen fra Brannvesenet. Og Rune Berntsen, brannsikkerhet nå i denne tiden, det må være veldig viktig. Jeg tenker på dette med dekorasjoner, smultryter og andre farlige ting. Ja, det er spesielt viktig nå i førjulstiden, for det som du sier, høysesom. For å bruke fyrstikker, stearinlys, og også pynte stearinlysene med dekorasjoner som kan være brannfarlige. Når vi snakker om dekorasjoner, er det noen spesielle ting som dere ser går igjen overfor oss som er brannfeller? Kanskje den største brannfelleren gjør i forbindelse med dekorasjoner, er å la de stå uten å passe på dem. Når man bruker levende lys, så skal den være til stede, og hvis man har tenkt å gå noen plass, så får de av og slokk dem før man forlater rommet. Det er veldig fort å glemme. Det er vel kanskje den største årsaken. Det er også vinglete lysestager som gjør at lys kan velte, som kan være årsaker til at en får branner som følge av julelys og levende lys. Vil dette med dekorasjoner, de brannene og sånt, Norge, har dere gjort noen statistikk over hva det koster til det egne samfunnet vårt? Både ja, kroner og den ene siden, men hva med menneskelige lidelser? Nei, jeg har ikke noen statistikk på hva dette koster, hverken kroner og øre eller lidelser. Det har jeg ikke, men det viser en klar oppgang rundt juletid, og desember måned viser en klar oppgang i antall husbranner. Og det skjer tragiske hendelser som følger av bruk av levende lys, av stearinlys. Finnes det noen alternativer til stearinlys? Vil du få at jeg kan få til for eksempel elektriske lys for sånne dekorasjoner som gjennom står rundt i vinduer og på plasser som ikke kanskje ser så veldig mye på sånn daglig inn i et hjørne eller på en seksjon eller et eller annet? Den type dekorasjoner tror jeg heller ville latt være satt opp da, hvis den ikke har tilsyn og de står gjemt i en krog og kanskje ikke passer på dem. Også elektrisk lampe gir fra seg varme og kan være brannfarlig i forbindelse med gardiner og sånt. Så man kan begrense omfanget av sånne dekorasjoner, og så heller ha kontroll med de du har. Sette en plass hvor de får den kosen og hyggen som er viktig med det. Så begrense det med det. Hvis vi nå har vært så heldige at det verket har tatt fyr, hvordan skal den gå fram, og hva bør folk ha for hånden, slik at den kan unngå de store skadene i hvert fall? Ja, i en brannsituasjon, hvis du oppdager den veldig tidlig, så vil den kunne bruke slokkemidler som den har i huset. Det kan være en brannslange, eller det kan være et håndslokningsapparat, noe som alle skal ha hjemme. Hvis noen oppdager denne brannen litt sent, så konsentrerer jeg først og fremst om å få ut de som er i huset, så ikke det går tapt noe menneskeliv i denne forbindelse. Og så prøv å begrense brannen i neste gang dersom du føler at det er mulig. Det er vel sjeldent flammene som er det store problemet, i hvert fall i en vanlig brann. Det er ofte denne røykutviklingen som en får nyte og gaffer. Er dette et spesielt problem i forbindelse med juledekorasjoner og de tingene som er da tar frem og bruker? Nei, jeg tror i grunn ikke det at det vil bli et stort problem på grunn av det, men problemet er først og fremst at sannsynligvis for at det skjer en brann er større. Men hvis først brannen skjer, så er jo dette med røyken farlig uansett. Jeg tror ikke den øker veldig på grunn av det du har puttet inn i juledekorasjonen. Men det som er mer viktig, det er også å få med å sjekke røykvarslene. Og kanskje ta litt hensyn til hvis den får tilreisende besøk i forbindelse med jula. Hvis den plasserer disse på steder hvor den
normalt ikke har soverom. At den også plasserer røykvarslere på disse plassene. Tenk kanskje spesielt på kjell og loft eller et eller annet. Og at den normalt ikke bruker dette som soverom. Nå er det kanskje en del som har kjøpt røykvarslere i år, når man kommer inn på røykvarslere. Og disse er jo batteridrevne, for de aller aller fleste av dem. Er det noen måte en kan sjekke at disse er i orden for at de virkelig fungerer hvis det skulle bli en røykutvikling? Ja, det er det, og det bør en gjøre månedlig, sjekke røykvarsleren sin. Det er en sånn testknapp på alle røykvarslere som en kan trykke på, for å sjekke at den virker. Og så det bør en gjøre, og få inn som en rutine månedlig, og så sjekke faktisk den røykvarsleren på den måten. Kan du forklare litt om hvordan jeg sjekker denne? Altså det du ser, denne knappen, er det bare at du klemmer denne knappen? Hva skjer da? Ja, da piper røykvarsleren. Hvis den trykker inn og holder denne knappen inn litt, så piper dette litt av stunden, og så slår han seg av seg selv igjen. Og der er det også et hjelpemiddel nå, etter hvert for eldre, kanskje spesielt, til en sånn liten pegestokk, som en kan bruke til å trykke med opp på denne knappen, for at en slipper å balansere på stoler eller noe annet som kan gjøre at dette er vanskelig å få til. Når vi nå snakker om røyk og røykutvikling, så tenker jeg ofte på kjøkkenet. Det er et rom hvor det ofte blir veldig mye damp og røyk fra steiking og fasing gjennom noen juletider. Hvordan vil du anbefale at en passerer en røykvarsler i forbindelse med kjøkken? Primært så skal røykdetektorer stå i forbindelse med soverom. Det er ikke nødvendig å ha en røykdetektor for å stå på kjøkkenet, men du kan ha den i tilleggende rom, sånn at du ikke får noen problem. Hvis du har den litt nærme, så den går en gang iblant, og du virkelig svir på komfyren, så gjør for så vidt ikke det, og da får du testa røykvarsleren med hjelm eller noe, men hvis dette er et daglig problem, så må du sette den lenger vekk. Og primært så røykvarsleren i hvert fall må stå i nærheten av soverom, sånn at de som får nattestid blir vekk. Når vi snakker om kjøkken og jul, så er det vel naturlig å tenke på smult? Ja, smultkrydderen har vel litt sånn, kanskje en dårlig statistikk når det gjelder brann. Hvis du glemmer disse, så tar det fyr. Hva er det som egentlig skjer? Smulten, når den kommer til en viss temperatur, så selv antenner den. Altså, den antenner seg selv, selv om ikke du har noe flamme borte eller et eller annet. Sånn at så tar den rett og slett bare fyr. Og problemet kan også være at den ikke har tatt fyr ned i gryda. Omfang kan gjerne øke lett ved at du får det fett fra før opp i ventilatoren og beviften som er dårlig rengjort. Og den måten som får den relativt hurtig, kan få den relativt hurtig brannutvikling oppover i huset. Så kanskje beste måten å unngå på er å få det første å passe på. Stå ved krydder når det holder på, og ikke sprute vann på hvis det skulle gå galt, men heller legge noe over. Hvorfor ikke sprute vann på? Hvorfor ikke bruke brannslangen på det? Nei, brannslangen oppi, det gjør bare omfanget mye verre. Smulten spres utover, og får en svært uheldig måte å prøve å slokke brann på. Brannskader og så videre, du får ikke slokka det heller. Det er mye bedre å legge noe over. Så lokket, det bør altså ligge ved siden av smultgryta når du skal lage smultringene. Ja, viktig er det å passe på. Vi er glad i de tingene vi har rundt oss, slik at vi unngår de store katastrofene. Hver eneste jul så hører vi jo at det har vært en branntilløp og større eller mindre personskader. La oss nå forsøke å holde dette alldeles klar denne julen, slik at vi ikke får noen som helst skade. Ofte så er det jo sånn at vi hører om dette. Vi hører det i fjernsyn, på radio, vi leser om de avisene, men oss skjer liksom aldri. Det er bare akkurat det de gjør. Jo før, jo heller, installer brannvarsler, ha lokket ved siden av en steg i smørkrydder, og for all del, pass på den der som står foran oss her, nemlig en juledekorasjon med lys i. Det lyset kan fort brenne ned, temperaturen stiger, og den som er så knusktørre, den tar fyr på et lite øyeblikk, og det skal ikke mange minutter til, så hele huset kan stå i lys mye. Dette med som en lite varsko, og vi skal ikke ha noen sånne dommedagske profetier, eller være så veldig mye negative forhåpentligvis i dette programmet, vi skal også snakke litt om hyggelige ting. Og
Vi skal litt tilbake igjen til deg, Berntsen, for på brannvesenet, der er det jo folk på vakt hele døgnet. Og hvor lang tid tar liksom for brannvesenet å rykke ut i nærheten av brannet? For de som nå sitter og ser på oss, er det snakk om Sola, Sandnes, da har du brannvesenet på Sandnes, men liksom en avstand innimellom det? Ja, en bruker ikke så lang tid å komme seg ut av huset. Normalt innen ett minutt, i hvert fall på dagtid. Gjerne opp imot et par minutter på nattestid før vi ut av huset. Så har du kjøretid, da man kan kanskje regne ca. ett minutt per kilometer. Så hvis den bor en mil vekk, så er vi der i løpet av en 12-13 minutter. Da tror jeg vi skal gå litt videre med en lille innslag som vi har vært ute og gjort. Det ble gjort i går, og vi skal se litt sammen på dette med handel og vandel. Det er jo høy sesong for det. Mange har kanskje spart noen kroner for at vi skal bruke dette til julepresanger og god mat med jul. Mens andre som vil gå og lurer på hva vi skal bruke pengene til. Dette innslaget kommer fra Madla Handelslag. Et av de kanskje hurtigst voksende shoppingcenter i vårt distrikt. Stort, rikt utvalg, luftige, gode butikker. Har du ikke vært for å ta en tur? Følg med i alle fall nå. Her kommer innslaget fra Madla Handelslag. Vi ønsker dere velkommen til en trivelig julehandel i Madla Handelslag. Vi har et rikholdig vareutvalg. Vi er kjent for å yte god service, trivelig betjening. Madla Handelslag har vært i Madlaklossen i snart 90 år. Vi har derfor lange og gode tradisjoner på mat og oppsetning av matvarer. Vi har også eget bakeri, hvor vi baker de meste tingene som selges i våre butikker. Som sagt, vi har eget bakeri her, som lager alle kaker, både til, som leveres her i forretningen, og så har vi også tar imot bestillinger på bryllupskaker, der de kan få to etasjer, tre etasjer, de kan få kransekaker, slottskake og bostandskake. Og de blir levert på døra. Hva er det som er spesielt med Madla Handelslag som frukt- og grøntavdeling? Det er friske grøntsaker og frukt- og grøntsaker som vises mot kunden når han kommer inn i døra. Det blir daglig fullt opp med nye ferske varer. Ja. Hver eneste blir fullt opp fra tidlig morgen til sengkveld. Prøv til å gå kontakt og holde det ordentlig. Klokka ut hvis jeg kommer til forfram. Vi må prøve at det er noe som er bra ut for kunden. Hvor mange forskjellige typer frukt er det i denne avdelingen? Det er mange, men jeg klarer ikke å ta det akkurat ut, men jeg kan ikke si det fra tippe, det kan ikke være 30-40. Ja, vi er jo kjent for å ha et godt utvalg av kvalitetsvarer på både dagligvarer og ferskvarer siden her på Madla. Og vi har ganske mange kunder som setter pris på en jevn og god kvalitet hele veien. Ja, husholdningene blir jo etter flere av de små husholdningene med en og to personer. Og det har vi tatt litt konsekvensen av da, så vi har et veldig godt utvalg på feriemat og ferierester for de som vil lage seg noe enkelt og raskt. Vi har nå i høst satset og spesielt på fisk, fersk fisk, og lagt om til litt ny disk og kjørt litt på det. Så der har vi et veldig bra utvalg, og vi skaffer det meste etter, som du spør etter.
Innen kooperasjonen ble det i 94 holdt en konkurranse ferskvarene i samvirkebutikkene imellom. Denne konkurransen krevte da en ganske stor innsats fra medarbeidere og avdeling i butikk. Og Madla Handelslag var da så heldig å bli utvalgt som en av de 15 beste i landet. Det vi teller mest av nå før jul er typisk julevare. Vi har ferskvare, vi har frukt og grønt, vi har mineralvann, øl. Vi har nøtter og fiken, bakartikler. Ja, vi selger i grunn mye av hvert år. I desember så vil vi da selge for en ca. 22 millioner. Det vil si at med dette året vil nå en omsetning på 215 millioner for butikken. En god dag, nå før jul, så kan vi ha en 6-7000 betalende kunder inne. Det da jeg vil si i tillegg, det er at jeg vil ønske kundene en velkommen til en trivelig god julehandel. Vi er kjent for å yte god service, trivelig betjening, og fremfor alt, vi har 500 gratis parkeringsplasser. Som om ikke dette var nok, vi er også med og tilbakebetaler til våre kunder ca. 8 millioner i årsbonus i forbindelse med når regnskapet gjøres opp ut på vårparten. Når du først er i Madla Handelslag, så bør du også ta turen innom vår jernvareavdeling. Her har vi et mengde varer som egner seg meget godt til julegaver, både for store og små. Når du først er i Madlatorvet, må du også besøke de øvrige butikker. Madlatorvet består av 25 butikker i ulike bransjer, så her er litt for enhver smak. Husk, vi har åpent hver dag i juleuka til klokka 22. Altså hele senteret holder åpent i juleuka helt til klokka 22. Julaften lukker vi klokken 13. Velkommen til en trivelig og lønnsom handel i Madlatorvet. RTV er gjort mulig av Te Kvernland & Sønner AS. Det er aldri langt til August Bokhandel. Du finner oss i Olavsgården, Kilden og Havanna. Våre dyktige medarbeidere forteller deg gjerne om årets bøker. Anne Holt, Karsten Alnæs og John Irving er bare noen av forfatterne som har fått overstrømmende omtaler. Det sies at bøker er den beste gave, fordi ingenting er så spennende, underholdende, engasjerende og levende. Det samme kan vi si om August Bokhandel. Har du først kommet inn i en av våre butikker, har du lyst til å bli en god stund. Bøkene kjøper du enklest hos oss. Velkommen til August Bokhandel. Du finner oss i Olavsgården, Kilden og Havanna. Hele butikken bugner nå av deilige julevarer, hvor service og kvalitet er satt i høysetet. Vi ønsker deg hjertelig velkommen til en trivelig og lønnsom julehandel i en av Norges største dagligvarebutikker, Madla Handelslag. Motorhuset, stedet på motorsyklister møtes. Motorhuset
Motorhuset, distriktets største moped- og MC-forhandler, nå også med ny avdeling på Bryne. Motorhuset finner du i Jærveien 9 i Sandnes og Tinghauveien 2 på Bryne. Hei, og velkommen til RTV og julestua. Et nytt program som vi skal ha nå før jul. Stresse ned litt, slappe av litt, og kos dere foran skjermen, finn fram gløggen eller kaffen eller hva du måtte ha lyst på. I dette programmet, som skal vare fram til vel 9:30, så skal vi se litt på dette med brannsikkerhet. Vi skal se litt på hvor vi handler og hvordan vi handler. Vi skal snakke litt med folk på skipet vårt og andre hyggelige ting. Vi har også med oss gjester i studio, vi skal få litt musikk, og som sagt så skal vi snakke litt her om brannsikkerhet. Og for dette jobb så har vi altså da fått med oss en kar som heter Rune Berndt.